til lunsj og til middag. Men jeg hadde ikke noe pastasaus. Jeg trodde jeg hadde, men jeg hadde ikke, så jeg har tatt litt sursøt saus fra glass i stedet. God morgen! Vi er halvveis i uka, faktisk. Woohoo! I morgen så skal Pia og jeg ha filmdag. Så jeg tenkte jeg skulle sette meg ned og så komme opp med en plan over hva jeg skal filme. Det blir nok stort sett jeg som skal filme videoer enda, men jeg vet om noen, men så er det liksom sånn, lyst til å ha et par til, bare sånn i backup, holdt jeg på å si. Jeg hadde jo egentlig, ikke på leppa da, Guro. Jeg hadde jo egentlig tenkt til å filme at jeg liksom pusset opp gangen til Pia i morgen også, men det gjorde jeg jo på søndag. Så den kommer på fredag. Jeg la ut, eller vi la ut innkjøpsvideoen der jeg viser frem hva jeg har kjøpt inn til å gjøre, gjøre om gangen til Pia. Den la vi jo ut i dag, altså på onsdag. Så det blir spennende. Pia ble veldig fornøyd, og det er jo det viktigste, på en måte. Det er vel det eneste som betyr noe. Er jo at hun ble fornøyd. Så, og det ble jo. Så da er jeg fornøyd også. Jeg har allerede begynt å tenke litt på, fordi Pia har sagt at jeg får lov til å gjøre det med resten av leiligheten også. Alt det betyr. Det er ikke så mye jeg får gjort med kjøkkenet da, men det var sagt at jeg får lov til for eksempel ta soverommet. Nå har jeg jo ikke soverommet sitt enda, fordi hun ligger på sofaen, fordi det er best for ryggen hennes, eller om det er best for ryggen hennes, men det er der hun sover best da. Noe som på en måte er det som tels. Viktigst er jo at hun får søvn. Men jeg har begynt å tenke så vidt på hva jeg har lyst til å gjøre inn på soverommet. Jeg har et par ideer, så vi får se. Får se hvordan det går. Så nå skal jeg få meg litt frokost. Og så skal jeg på jobb etter hvert. Og så snør det igjen. Men dette her nekter jeg å tro at det er snø som kommer til å legge seg. For at den er så fin. Så jeg ser liksom at den legger seg jo ikke på bakken sånn sett. Men hvis den får holde på sånn en stund, så kan det hende det legger seg. Men har kommet frem til jobben. Men begynner ikke før om noen strakser. Så jeg tenkte jeg skulle, for at jeg har kjøpt to sånne mapper som det her, som jeg tenkte jeg skulle ha i veska mi, som jeg skal bruke til å ha disse gjenbruksnetta oppi. Så det minste, der skal jeg ha disse, de som jeg bruker til frukt og grønnsaker. Så jeg på en måte bare setter dem oppi her. Jeg har jo litt sånn forskjellige størrelser og sånn på dem, så jeg må liksom prøve å finne ut beste mulig måten å gjøre det her på da. Dette er ikke beste mulig måten å gjøre dette her på, men det får bare være sånn. For da vet jeg liksom hvor jeg har den. Eller jeg visste jo hvor jeg hadde dem, jeg hadde dem i veska. Jeg har også for mange, så jeg får ikke igjennom den her. Men det kan hende jeg bruker den store til det, og at jeg ikke trenger noen mappe til de handlenetta. Men det er liksom greit å ikke ha dem der. Jeg fikk den igjen. Så kan jeg liksom ha den til der, og så i den litt store her, så kan jeg ha disse handlenetta. Så da, de her også er jo ganske store, så det er jo liksom, så har jeg det her fra Meny, så har jeg det her som jeg kjøpte i Riga, så har jeg et fra Holbart. Det var faktisk dem. Så får jeg kanskje plass oppi her da. Jeg sitter på parkeringsplassen på jobben, jeg ordner det her faktisk. Sånn! Hjelpes. Da er dem klare, så da kan jeg bare sette dem opp i veska. Så er det litt rydder oppi her. Føler jeg.
Yay. Kult. Da skal jeg gå inn og jobbe, og så ses vi etter jobben. Jeg starter dagen litt sent i dag, for jeg har ganske migrene, så jeg har sovet en del. Men jeg må jo, jeg våkner innimellom, jeg setter klokka til å ringe, for jeg var opp innimellom, så jeg får spist litt. Nå igjen så er det tid for litt mat. Jeg vet ikke helt hva jeg har tenkt til. I går så tok jeg opp en pakke med karbonadedeig som er tinet i kjøleskapet. Så jeg tenkte jeg skulle ha det til middag i dag med litt pasta sær. Så jeg tror ikke jeg kommer til å ta noe pasta ved siden, men det er ikke helt tid for middag enda. Så jeg vet ikke helt hva jeg har tenkt å gjøre før det. Jeg bestemte meg for å steke karbonadedeig nå, sånn at jeg kan ta litt til lunsj og ha nok til middag, for det er såpass mye i pakka. Det var en liten pakke, men det er mer enn jeg klarer å spise det på en omgang, så jeg fant ut at da kan jeg like så godt spise det til lunsj og til middag. Men jeg hadde ikke noe pastasaus, jeg trodde jeg hadde, men jeg hadde ikke, så jeg har tatt litt sursøt saus fra glass i stedet, bare for å få noe smak og noe saus. Så håper jeg det her smaker. Jeg snakket med mamma om det i går, fordi at jeg har nødt til å bli litt flinkere til å prøve meg fram. Jeg har vært nå i en sånn periode på grunn av kalmen og sånne ting, at når jeg finner noe jeg kan spise som ikke blir kalmet, så holder jeg meg til det. Men jeg er litt redd for at noe av kalmen kan ha noe med at jeg er veldig lei av å spise det samme hele tiden, så jeg har nødt til å bare prøve meg fram. Og går det ikke, så går det ikke, men det vet jeg ikke før jeg har prøvd uansett, så da får jeg bare prøve å være litt modigere og prøve meg fram når det gjelder mat. Hjemme fra jobb og har bare skyllet og lagt druene i en sånn glassboks fra IKEA. Da har jeg dem liksom ferdig av stilken. Og da jeg merker det at jeg går i kjøleskapet og henter meg druer oftere hvis de bare er klare til å spises uten stilk og vaska. Så det jeg har gjort nå, så er de klare. Jeg skal snart begynne å lage middag, men tenkte at jeg skulle sitte ned i 2 sekunder først, og så skal vi begynne på dagens middag. På tide å lage middag, og vi skal ha enchiladas til middag i dag. Sett ovnen på 200 grader. Ja, selvfølgelig kan jeg gjøre det. Det er jo det letteste i hele oppskriften. Jeg bommet på knappen. Fint. Så det var ikke så lett som jeg skulle ha det til. Skal vi se. Det er egentlig så du blander sammen mais i greia her. Men det gjør jo ikke jeg, for jeg liker jo ikke mais. Men jeg skal også ta og steke. Hvorfor ligger den der da? Jeg skal også ta og steke litt karbonadedeig. Og så blande det her sammen. Jeg har stekt kjøttdeigen, eller karbonadedeigen, blandet med hermetiske tomater, som forresten gikk ut i 2018, men lukta og så helt bra ut, så da brukte jeg dem, og blandet dem med svarte bønner. Og nå skal jeg fylle tortillalefsene med dem, legge dem i en ildfast form, og så strø litt ost over, og så skal de inn i ovnen. Og så skal vi lage litt topping, jeg skal lage litt guacamole, blant annet. Forrige uke så kom det film på Netflix som jeg har skikkelig lyst til å se, samtidig som jeg ikke har lyst til å se den i det hele tatt. Det er All the Bright Places. Jeg har ikke sett filmen enda,
Men jeg har lest boka som filmen er basert på, og det er en nydelig bok. Den er morsom, den er trist, og veldig... Altså nå er det, jeg tror det er vel bortimot en 2-3 år siden jeg leste den, men det er en bok som jeg fortsatt husker veldig, veldig godt. Og jeg har veldig lyst til å se filmen, jeg bare... Jeg gruer meg litt til å se nå. Det er tid for litt kveldsmat. Jeg har ikke sett på filmen. Jeg fortsatte å se på litt Supernatural i stedet. Men kveldsmaten i dag er kjeks med litt light Philadelphia-ost på. Og så bare rev jeg opp kalkunskinke som jeg delte opp og så hadde på hver kjeks. Så da blir det... kveldsmaten i dag. Jeg har kjøpt kalkunskinke her om dagen i Agurvarebutikken, fordi at jeg kom på det at kjøttpålegg er jo en fin måte å få i seg litt proteiner på også. Og det kan jeg jo ha i wrap etter hvert, for eksempel. Jeg hadde egentlig tenkt å ta det til kveldsmat i dag, men så viste det at jeg hadde ikke noe tortillalumper, så jeg fikk ikke spist det dessverre. Men derfor så tok jeg det på kjeks i stedet. Jeg har pakket middagsrestene til lunsjen til Petter i morgen, så jeg bare putter det opp i den her. Så får den stå i kjøleskapet frem til i morgen. Nå skal jeg sette meg og redigere vloggen. Begynner på jobb klokka 11 i morgen, og så skal jeg reise rett til Pia og ha filmedag. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Da sier jeg god natt og sov godt, og så ses vi i morgen. Da kommer Guro en tur etter jobb. Vi skal filme en video blant annet, så da får dere se oss sammen. Og da snakkes vi i morgen. Dette blir en rar avslutning. Herregud, har jeg glemt hvordan jeg avslutter.